Hallo alle sammen, dette er Caroline. I denne videoen her så har jeg funnet fram en bok, og det er ikke en hvilken som helst bok, det er en dagbok fra da jeg var på backpacking fra januar til mars i fjor. Her har jeg skrevet litt fra hver dag, fra vi var i India, vi var i Nepal, Vietnam, Filippinene og Japan. Det synes jeg var en kjempekul reise, og jeg hadde lyst til å gjøre litt ekstra ut av det. Så jeg dro ned på Japan Foto og kjøpte meg et album, som jeg har nå begynt å lage en scrapbook av. Og en scrapbook, det kan man definere som en utklippsbok som du kan egentlig putte inn akkurat hva du vil, og være kreativ og kjøre på, rett og slett. Her er det jeg tidligere har gjort. Vi begynte i India, hvor jeg lagt med en dagbok, utklippte bilder, kart over landet, pengesedler som jeg hadde med, malingsstrøk, tegninger, lagt litt detaljer i tegninger, og klippte ut bilder for at de skal få mer fasong. Jeg har også gjort litt ekstra på fontene i stedsnavnet for å få enda en ekstra piff, fordi det blir litt kjedelig med bare skrift. Jeg satte inn noen fryktelige passbilder som vi tok på tur, og så i Nepal gjorde jeg litt det samme som i India med pengesedler og kart over landet. Så har jeg også puttet inn en binders her da, fordi jeg hadde jo alt for mye skrift. Og det her er kanskje litt mer blanding av en dagbok og en scrapbook enn bare scrapbook, men jeg er veldig fornøyd med det her uansett. Så jeg prøvde å bevare litt den samme stilen gjennom hele, men ettersom at det her er gjennom ett års mellomrom som jeg har drevet og laget på det her, så har jeg endret litt på hvordan jeg har lyst til å ha setupet mitt. Nå så er jeg litt mer glad i en sånn elegant look, og en som ikke blir for overdreven. Og så har vi kommet til Filippinene, som var det nest siste landet vi var i. På den nye siden så har jeg lyst til å prøve meg på en tegning. Det er masse øyer og hav på det landet her, så derfor har jeg lyst til å tegne en skilpadde. Det jeg da gjør er å søke opp en tegning av en skilpadde på Google og skisse størrelsen først, og så går jeg inn med hardere streker og detaljer etterpå. Jeg er absolutt ikke noen kunstner, ikke gått på noen tegnekurs eller noe som helst, men om man følger tegningene, så vil resultatet uansett bli ganske godkjent. Mitt tips er å først fokusere på formen, og deretter se nærmere på detaljer, slik at det ikke blir for mye å gjøre på en gang. Dette er jo absolutt noe alle kan få til, og det er bare å prøve seg selv hvis det er noe dere har lyst til. Så tar jeg og går inn med en penn for å få mer markerte streker og legge litt gråblyant skygger over. Klipper du ut, og så har vi en tegning av noe som i hvert fall jeg ser at det er en skilpadde. Jeg blar opp til dagen vi er kommet til i dagboka, og så putter jeg en bildene jeg vil ha med på den siden her. Jeg ser etter hvor jeg vil ha bildene, plasserer de, og så begynner jeg å skrive stedsnavn. Igjen så følger jeg en font jeg har lyst til å ha med blyant og deretter med en hvit penn. Jeg klipper bildene litt og fester dem med en fototeip. Er det det til? Jeg trodde jeg var kommet til dag 32, men det var visst 33, så jeg får bare prøve å skrive en liten treer over der. Jeg synes det funket greit. Og så fyller jeg ut siden med masse uleselig skrift, vil kanskje noen si, men jeg forstår det i hvert fall. Og jeg putter på noen papirbiter i enden av det ene bildet for å få inntrykk av at det er teip det er festet fast i. Og da var denne siden ferdig. Jeg ble ganske så fornøyd, blar om til neste side og leser over dagboka igjen for å finne ut hvilke bilder som hører til riktig dag og ender opp med de to her, pluss en tegning av en spøkelsesape som jeg har tegnet på forhånd, og den brukte jeg lang tid på. Jeg klipper ut bildene for å skape litt mer livlig effekt og for å få mer plass til skrift, rett og slett. Jeg plasserer bildene, og jeg fester de, og så skriver jeg igjen en dagbok. Det ble to dager på den siden her, og veldig mye tekst, så jeg setter da en rett linje med et linjal mellom de to dagene for å få mer struktur i det. Og da setter jeg også linjene under bildene, så det skal se ut som at hele streken setter seg sammen. Henger sammen, ja. Så ser jeg at jeg har et lite bilde av en skilpadde som jeg vil presse inn og maler over den nederste teksten. Jeg har ikke pensel, så jeg tar det jeg har til gode og limer skilpadda over. Neste side vil jeg fylle med bilder og finne fire fra når vi var og dykket, og når vi var på en helt nydelig sandstrand. Jeg fester de og legger på litt sølvmaling rundt for å gjøre den siste touchen. Dette er nå det jeg har gjort den siste timen pluss pluss, så jeg fortsetter etter jeg har tatt en liten strekk på kroppen. Jeg er tilbake på blanke ark, finner igjen fram dagboka og har igjen to dager til Japan som jeg tenker å fylle ut på en side. Liggende på rommet så hadde jeg en tegnebok som jeg har lyst til å bruke til et motiv på den siden her. Det sparer meg for veldig mye tid på tegning. Så jeg måler opp størrelse, tegner opp på begge sider og setter rette streker mellom punktene, og så klipper jeg det ut.
Jeg har lyst til å ha en liten svart kant rundt, bare fordi det er det jeg synes er fint. Så derfor så får jeg det til å passe til at det skal være en liten svart ramme rundt bildet. Jeg tar de gjenværende bildene fra Filippinene og klipper de kvadratiske, og så fester jeg halvparten over motivet og det andre halvet på det svarte. Jeg tar i bruk den hvite og den sølle pennen min, og så skriver jeg hva vi gjorde de to siste dagene. Jeg bruker den hvite pennen til å fremheve ord og skrive hvilken dag det er, mens den sølle bruker jeg som selve dagbokskriften. Da var siste side fra Filippinene ferdig, og jeg tenkte å ta med en side til i den videoen her, og det blir da fra Japan. Og som de andre landene, så begynner jeg med navnet og flagget til landet. Jeg har lyst til å bruke samme skrifttype som jeg lagde mens jeg var i Japan, og tegner opp midtpunktet på siden, for den gangen her så har jeg lyst til å ha flagget midt på siden, og måler ut fra det. Jeg måler opp mellomrommet til bokstavene, og tegner opp med gråblyant først, fordi jeg gjør ganske mange feil, og så tar jeg pen til slutt når jeg er fornøyd med utkastet. Jeg hadde ikke hvitmaling, så jeg måtte klippe ut et ark, lage en sirkel og fylle det med rød tusj, og så tar jeg litt rødmaling i midten igjen fordi jeg synes det ser kult ut. På tur tok jeg vare på litt kvitteringer og billetter og velger meg ut det fra passet. Det er altså mitt forrige pass, så jeg har ikke klippet i mitt nåværende pass, bare sånn at det er lagt på bordet. Jeg finner to bilder jeg har lyst til å ha med på den siden her, fra da vi bodde hos ei i Japan, og klipper det til riktig form. Jeg søker opp en tegning av Japan for å så følge det med gråblyant og tegne over med pen, sånn som jeg gjorde tidligere. På kartet tegner jeg på prikker over stedene vi var og legger på stedsnavn og en stiplet linje mellom hvordan vi reiste. Jeg plasserer bildene og begynner å skrive dagbok. Her så jeg at jeg begynte å skrive litt oppover, noe jeg har hørt at betyr at man har en god dag. Men uansett så måtte jeg finne et linjal, fordi det er jo finest å ha det rett, og bare følge linjalen nedover. Jeg putter på noen bildebeskrivelser, og så hadde jeg lyst på litt mer piff på den siden her, og la til litt rødmaling, og rett og slett bare dro det litt rundt med et avklippt bilde. Og jeg ble egentlig ganske fornøyd med den siden her også. Og det var det. Hvis dere har noe ønske om at jeg skal gjøre mer av det her, så er det bare å si fra, eller om dere har noen tips til hva mer jeg bør putte inn, eller noe i den duren. Jeg tenker også å lage en sånn bok fra seilturen, for det er så koselig å se tilbake på når jeg sitter her og er gammel og skal se tilbake hva jeg gjorde i ungdomstida mi. Da lukker vi egentlig igjen boka, og så håper jeg dere likte den videoen her, og at det var noe litt annerledes, men at det kanskje faller i smak uansett. Og så må dere ha en fantastisk dag videre. Jeg håper dere gjør det samme, og kanskje blir inspirert av det her. Ha det bra!